Jeg vil gjerne ha at du kommer og et sammen med jokken sondagen. Astrid og Maren vil jeg gjerne helse på det. Jeg skal takk, men annars takk. Mellan, jeg røyner her. Og du røyner? Det er heirsmerke? Ja, nå stekker du. Nei, Olvar, vil du? Du bjóða døvra. Det er nødt familie som jeg skal hitta. Ja, det er flott. Det er at du røyner. Jeg glemmer fast nesten helt at du omgår til verger. Jeg glemmer nesten helt at du får fra mer og mamma. At du omgår til verser til en eneste føringer der, at du ikke ser mine målninger for nå. Jeg glemmer, nei ja, så glemmer jeg nesten helt at det eneste hårspra der, det seneste 20 årene er en telefonsamrøve, en. Er du ringer og sier, hei, jeg elsker det, og jeg kommer neste ferie nå, og så kommer du helt ikke da. Vi danser når jeg danser som alltid er ok. Vi er fan ikke ok. Du er ikke ok. Det her vid, nei. Men jeg også med, jeg er så hodla å hitta til nødt familie. Jeg er så hodla å sutja til løyve som jeg kunne ha haft. Du får fra mer mamma. Kan det være Astrid som mamma ikke er? Kan du mer enn som jeg ikke er? Du må skilja. Hei Maria. Jeg kan ikke snakke lige nu. Jeg ved det godt, og jeg er ved at finde ud af det, og jeg ringer tilbage lige om lidt, ikke? Ja, jeg ved, jeg ringer. Hej. Men du må skilja. Hvad skal jeg? Jeg vil nok skilja nej, hvad som helst. Jeg brukte 40.000 kroner til en affære næste veke til Berlin. Du sier du røyner. Hvis du betaler for det, så skal nok komme til døren. Så det her vi der. Er bare med pengapunker for det? Det er Olvar vant, Anna. Ok, men jeg flytter der pengene 18 av døver og sånt der. Jeg tar ikke for meg. Nu får jeg sted. Hei på. Bye.